Ska vi ta den scavengern som är där? Bak, är det folk där? Vi vill ha den bilen här bak i din. Oh, ja! Det må vi pröva. Ja, det är folk där borta. Det må vi pröva faktiskt. Ja, låt oss gå tillbaka. Jag vet inte om vi kan göra det. Där liksom. Ja, men det funkar bra upp till vänster också här. Det här är perfekt då. Blir inte bättre än det här. Åh! Oh! Nej! What the fuck? Jag falt ut. Falt ut? Nej! What? Hä? Oh no! Hä? What the fuck, hva er det som skjedde nå? Dette kan ikke slå feil. Nei. Sånn. Skjøl litt fram. Skjøl litt fram. Litte grann. Styrer du meg nå? Jeg gasser. Det er en stein foran oss. Jeg kan ikke gasse. What the fuck? What the fuck? Det launchet. Nei, hva skjer? Åh! What the fuck? Funker det? Det er det. Du faller jo bak hvis jeg kjører for år da. Du er ikke på nå. Her var det jo, du skjer. Jo, jeg er på som faen, jeg. Nei. Jeg er på som faen. Du er ikke på min skjerm. Kom igjen da, jeg er på som hva skjer? Bilen flyr! Daddy! Daddy! What? Bilen flyr! Jeg gasser. Er du oppå meg? Ja. Nei. Kom igjen, kjør. Oh shit, det her er ikke natural. Du er under meg på min skjerm. Hva faen? Å, oh, jævlig. Nå falt jeg. Nei, falt du av? Hvordan falt du av? Der! Oh, fuck meg. Fucking launch your ass, motherfucker! Du Gustav fighter som fa... What's that? Sorry, couldn't hear you behind my awesomeness. Faen, nei! Døde du? Wow. Nei! Det er jagod! Det er jagod! Jeg er på god jagod! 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 A few moments later... Five minutes later. Jeg vil at du skriver en tommel opp i hvert fall. Når du har landet, ta all gang. Spray tan your ass. fuck me. Marius. Hva skjedde nå? Kødder du? Marius. Oh my god. Elevator is on way. Oh, there's a staircase on. Åh! Prøv å dykke unna. Nice. Nei! What? I can see it. Clear! Blue clear! Hvor er bomba? Plante bomba. Han er der borte. Fuck me. Kom igjen her. Bare legg deg bak den dritten der da, så bare... Høyre. Og planter. Oh my god. Nei! Danny! Oh my god! That's so close. Det var jævlig choke. Faen. Så heftig choke har jeg faktisk ikke sett. Det er kul å snøye. Det der var sykt, ass. Var det ingen som... Var det fyr der, Martin? Høyre. What the fuck? Han gikk ned der. Hva ser du, Mikk? Wow, gutta. Ja, jeg er det! Jeg hører jo bare... Faen skal jeg gjøre det her? Du kan jo se selv om da. Jesus. Faen. Ja, det er ordentlig faktisk. Faen. Main tag og flasha jo opp i skjermen. Ja, det gjør ikke det for meg, skjønner du. Se, jeg satt den der til høyre. Burde du stå der da? Jeg fant. Legg deg ned i hvert fall. Jeg prøvde, men det gikk ikke. Jeg er rett og slett der. Helvete. Altså, det er nok noe. Finish her med en gang, fuck han. Til der borte. Down han. Team wiped. Ja, nice. Helvete, Danny. Faen! Vi er faen helt syke. Det er til! Hva faen, egentlig? Team wiped. Herregud. Hvor er den? Nede der. Finish han, du... Åh, jeg støkker! Downa han! Det er flere! Åh, oh, jævlig finisher du han, da! Du kan godt ta det samme som meg fra det høyere opp, så kan vi falle skjermen til folk. Det er ikke noe i forne. Nei. Snipe the shit out of those guys! Get the fuck out of my game! De er bak der. Tror at vi ikke ser det, ikke sant? Det er downa han ene. Fy faen. 12 kills. Hva er det meste kills vi har fått i et game?
det er det her da. Der er folk. Åh, en dame. Nei, team wiped. Der. Nei, altså, han det like der. Og der da, fuck. Nice. Hvor det finner seg om fuckeren der. Han der også. Åh, dame. Ja, nice, jeg hittet han, ja. Han der også. Downa han. Nice. Det er 15 kills. Downa han. Fy faen, jeg kommer inn. Det er folk rett ved oss nå. Rett under oss. Ok, fuck it, jeg går inn. Inn bak her. Downa han ene. Jeg bare en igjen. Han andre er der. Han har to. Han ene er self-revive, sikkert. Fy faen! Oh my god. Åh, helvete. 28 kills. Fy faen, egentlig. Nesten en 30 bomb, da. Åh, herregud. Hvor er det nye våpenet, William? Grau? Hvis du går på Battle Pass, nå er det på 15 og 3. Trey Liva. Da har jeg gira på. Jeg har ikke Liva nå, jeg. Nei, jo, du gjorde det. Nei, jeg har ikke nærmest kjøkket å lage nå. Du Liva, så du må kjøre den tilbake, Andrew. Dre. Ja, vi slapp av i 2 sekunder, da. I'm able to join game session. Join invite, men da. Ja, den jeg gikk på. I'm able to join. Trey, hvorfor sliter du? Jeg trykker på de invites at du la. Prøv å join meg, da. Prøv å trykke på join game. Det går ikke. Du er jo inne i pregame lobby, da, Trey. Leave det først. Trey. Trey. Ida. Jeg kommer ikke ut. Men jeg trykker på liv lobby, men den kommer bare til en ny. Hvorfor går du inn da, din idiot? Jeg går ikke inn, jeg trykker på liv. Trykker du min så mange ganger du kan? Nei, jeg gjør det en gang. Daniel, kan du gå og gjøre det, faen, eller? Det går ikke, det kommer jeg ikke til å klare det, han, eller? Men John, vi har party da, Bøy, så kan du nesten fucks opp igjen. Nei, det er jo tydelig å bli helt fatt. Danny, gå og gjør det da. Ja, Danny, bare gå og gjør det. Danny, sånn er det. Hva da? Gå og fyrst deg, Bøy. Ja, men... Nei, jeg er ikke med dere her nå, va? Nei, Trey... Faen, ass, du. Åh, jeg begynner nesten å gråte. Jeg får ikke livet av lobbyen. Åh, dette er det jævligste jeg har vært på, ass. Da går vi inn og ut av spillet, Trey. Åh, han er jo noob deluxe. Oh my god. Det er jo helt jævlig. Du ødelegger bare perfectly fine. Jeg synes også det. Du synes ikke vi trenger å remixe denne sangen? Goodbye, everybody. Jesus, stop having a stroke and fucking sing the song. Det er en tjuv, Magnus. Jeg hadde sett det på den måten. Det er jo jævlig word, da. Det var jo jævlig bra. Herregud. Nei. Hva er det du ler av? Se på tida på siden venstre. 1.50. 1.50, ok. Ok, vent da. Det var jævlig dårlig start. Hæ? Skal vi stoppe? Vent. Petter. Med en gang blir 30. Innersvingen, baby! Jeg vil se deg, du! Hva gir du? Er det faen? Faen, det var ikke smart, du har blitt ditt. Jeg har lagt til hjemme. Jeg fikk skikkelig fatter av ditt, da. Men, hvem ser du jævlig på den dritte? Det er jævlig bad, dritte. Du har fortsatt dritt selv, da. Det er dritt. Hva er det dritt? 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 Og seriøst. Fuck! Andre plass! Andre plass, baby! First place, baby! Nei, let's do something useful. Woo! Wow. Hvorfor lagger det så sykt? Jeg vet ikke. Du ser helt elendig. Faen, jeg var ikke på... Hva var det du skreik? Hva var det du skreik? Jeg ble skutt. Du ser... Elendig. Elendig.
Moi. Skal ingen av gjestene oss? Har dere? Ja. Ja. Hei! Skal du ha gas med oss? Fy faen. Åh, skal vi kjøre ut her? Ut for banen? Ole, please, ass. Fy faen, ass! Fy faen, ass. Jeg hadde quittet med en gang. Ole! Åh, sorry. Sorry. Hvilken? Hun er død, hun er død. Det er flere! Åh, oh, herlig! Woo! Victory, baby! Baby! Ok, jeg vil gjøre ett ord fra alle sammen når vi ser dere i cutscene. Ett ord. Det er alt dere får. Seiersordet. Når jeg ser dere, ok? Alle sammen stille. Til da. Easy. Sterkt. Det er sterkt. Hva har vi ikke tatt i 3-3? Hva har du sa? Ja! Hæ? Det var den. De poppet off da. Ja, thanks to Twitch Prime, we managed to pop off. No sponsor. Yeah. Please sponsor us. They are here. Oh my god. Every step I make is one closer to the grave. But still, I yearn for it. Die! Yeah, that's a fuck up. That's a fuck up and a half.